Mm. Min. Hva heter sekken min? Den står der fremme. Foran deg i forsetet? Ja. Det kom en skåring før Bodø. Det var spennende nummer 10, Tommy Nilsen skåret. Assist fra spennende nummer 8, Paul Knutsen. Enda en skåring før Bodø. Spennende nummer 19, Lars Petter Rettan skåret. Spiller nummer 7, Ørjan Andersen. 2 minutter før gjenkatt og forskjellelse. Det Nok en skåring til Bodø. Det var spiller nummer 6.